Og ikke min. Jeg heter Snoopy Dogg Dogg. Ja, mitt navn er Snoopy Dogg Dogg, og jeg skal skrive, nei, jeg skal synge en omgjort hallelujah-sang. Den jeg skrev selv, og så skal mamma og kjæresten hennes, Bjørn, hun skal kore i bakgrunnen, hun sitter der borte. Og ja, sangen heter Rørt av Gud. Det er en kristen sang. Så hvis jeg satt den ut, så burde du skru av. Så må jeg begynne, da. Jeg har ofte undret på hva skjer når Gud deg nedser på og fyller deg med kraften han besitter. Den hellige ånd han daler ned. Det skjer i nord, det skjer i sør. Gud rører ved deg og hjertet ditt får fred. Halleluja. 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 Vår tro er sterk og vi lever i idyll. Og med ditt ord får vi alltid på fyll. Du viser deg og rører oss med kraft. Tvilen forsvinner og sjelen den flyr når du oss av ditt rike byr. Hjertet det hamrer når ånden går igjennom. Halleluja. Frelseren han kommer ned, sorg blir til glede, hat blir fred, og livet ditt blir aldri mer det samme. Gud gjør undre uavbrutt, han kommer til deg når du tror det er slutt, og redder deg fra Satans mange feller. Halleluja, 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 halleluja. Livet som kristen er veien å gå. Du vil ikke tro alt hva du vil få. Den hellige ånd kommer fram i alt du gjør. Man vitner om Jesus, man synger og ler. Et fellesskap som stadig får fler. Som alle har skjønt kraften i sitt hjerte. Halleluja. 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 Til slutt så kommer Jesus ned og fyller oss med salig fred og tar oss med tilbake til Guds rike. Der blir vi i all evighet. Vi skal alle med, vi er alle invitert til å leve lykkelig i Herrens nærvær. Halleluja. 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 Halleluja.